flere timers slit i den italienske fjellheimen kommer de to sprintgutter, Børre og Anders, endelig til den sveitsiske grense. Pause. Slitende og utmattede drar Anders opp den lokale tursjokoladen Tomba. Hva er det for noe? Æsj! Den smakte vondt! Åh! Gå heller sulten! Plutselig oppdager Anders at Børre har noe bedre på innerlommen. Hva er det du har med? Nei, når vi er her ute i fjellheimen, så tok jeg med et lite stykke Norge da, vet du. Åh, hvor kjøpte du den? Det er den lokale kjøpmannen i Efteløtt. Han har godsakene. Det ser godt ut. Mm. Skal du ha en, eller? Kan jeg få en? Du skal få en. Kan jeg få to? Ta to. Åh. Ta mange, ta alle! Åh, jeg tar alle. Nei, nå har vi krefter til å holde på lenge til. Skal vi dra? 4 timer. 4 timer. Det går så veldig. Det er ikke langt til St. Moritz. La oss dra. Jeg ser det i horisonten. Vi løper. La oss dra. Tomba sjokoladen. Den kan... Freia melkesjokolade.